Til daglig så driver jeg da i elektrofirma, men da jeg så det at det skulle være fare for at skolen ble nedlagt, så fikk jeg samlet bygda til å bli med på å kjøpe skolen, og vi etablerte en privatskole. Og det har jo reddet bygda, og vi har fått en utrolig god tilvekst og tilbakeflytting til bygda. Vi er da en elektro med 75 tilsette og 15 lærlinger. Vi er ledende på eltavle til veilys og tunnelanlegg. Vi er også opptatt av å gi folk en ny sjanse til å ta imot flyktninger som vi da både gir arbeidspraksis og lærer dem norsk. Litt er viktig for det at vi kan også få en god medarbeider, men også at vi hjelper samfunnet og hjelper dem som da eventuelt har hull i CV-en. Eid kommune er en kommune med 6000 innbyggere, derav 250 arbeidsplasser er innenfor elektroautomasjon. Og derfor så bruker vi av og til å si at det er elektrobygda Eid. Vi har også en videregående skole med alle linjene innenfor elektro, som er svært viktig for den rekrutteringen som vi trenger for å kunne videreutvikle oss. For meg så var det like viktig å holde liv i skolen i Kjølsdalen som å drive bedrifter. Da. For jeg ser hvor viktig en sånn samlingspunkt er for bygda, og det tilbudet bygda bør ha. For skal vi få folk tilbake og kunne få nok arbeidskraft, så er det helt avgjørende.